Hei sånn alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Asylum Challenge her med meg I dag. Jeg har vel egentlig ingen plan med den challengen her, annet enn å bare overleve. Vi driver jo med litt bygging av ambisjoner, så det kommer jeg til å fortsette med. Jeg har også fått litt spørsmål om reglene rundt det her, så jeg skal prøve mitt aller beste å forklare det. Så det som greia da jo at jeg kan kun styre én sim, men jeg har fulgt opp her. Altså det jo 8 simmer I husstanden. Men jeg har ikke lov til å styre de 7 andre. Jeg har kun lov til å gå inn I utstyrslista deres ved midnatt, ingen annen tidspunkt, og da må jeg da pause spillet med midnatt for å da se om de har tatt noe. Og da spesielt da kleptomanen simmer kan finne på å ta ting. Og videre så det da målet da med den challengen her, det jo da å fullføre 2 ambisjoner for meg. Og det kun da for meg, det ikke på noen av de andre. Da kommer vi til nivå 5 I malferdigheter, og vi kan nå male popart med middels gode ferdigheter, og surrealistiske og impressionistiske malerier med dårlige ferdigheter. Så popart det vi må begynne å satse på nå. Og videre så lovte jeg jo dere I forrige episode at jeg skulle vise dere da hvordan simmene ser ut. Kan du, nei det ikke på do du skal, du vil sove ut, så det kan du egentlig bare gjøre da med en gang, mens det lede senger her. For det 5 senger på 8 simmer, og hvis en av simmene mine dør, for eksempel av brann, av strøm, altså sånn at de får støt, sånn at de dør av det, så må jeg fjerne seng. Altså, basically, hvis en sim dør, så må jeg fjerne en seng. Så det jo litt spennende her, det jo Coco Land Deluxe. Folk har ikke noe særlig å finne på, de kommer seg ikke ut av huset, det et ganske lite hus, jeg har fortsatt ikke fått bygget mitt eget. Ja, det skal altså bli veldig spennende hvordan det her går til slutt. Så, og så det jeg kan at jeg kan oppgradere ting etter hvert. Jeg vet egentlig ikke om jeg har lov til å kjøpe ting, eller om jeg da bare må oppgradere via den her. Det faktisk litt usikker på, så hvis noen av dere vet det, eller hvordan dere gjør det eventuelt, så oppdaterer meg gjerne på akkurat det. Gud, det jo bare helt crazy town. Karin og Elin har begynt et forhold, dere! Romantic? Jeg hadde ikke helt satt meg av de to. Hoho, spicy! Hva det du har sint for? Flam, blush, muslup, blush! Det fordi hun gal. Jeg har ikke lyst til å få henne til å stå opp enda, for jeg har lyst til at du skal få mest mulig energi. Så de flinke da, å gå rundt og vasker her, og alt man da jo, jeg tror ingen av de tør å reparere ting. Hva skjer egentlig hvis jeg dør? Må jeg da gå på en ny sim da, som liksom skal da styrer her? Det har jeg faktisk ikke tenkt over før også. Ikke så veldig mye som skjer her nå. Elin flink å gå rundt og snakke med alle sammen her, flørte litt og alt. Det masse ledesenger, men han sovner da der. Snart våkner nå. Nå på do, og doen ødelagt. Da begynner det å bli litt sånn kaostown. Det nesten litt sånn der 7 toddler challenge det her. Du må på en måte passe. Herregud, nå det bare mer og mer her. Noe som går stykker. Vi må passe på simmene, og de klarer seg ikke selv tydeligvis. Så, jeg så spent. Nå hun basically våken, så du kan bare gå og ta deg en dusj når du våkner. Skal du stå opp av seg selv, og så må vi fikse doen, kjøleskapet og vasken. Du kan vel egentlig stå opp nå, kan du ikke det? Hva det du vil? Selv et maleri, det kan vi feste. Og så vi sultne. Kjør bak her nå, der har han ene tisset på seg.
De to sitter på rommet. Jeg ikke helt sikker på om jeg godtar det, med tanke på at de lovers. Kan vi ta grønt salat? Kan vi ta? Det får jeg ikke gjort på grunn av henne. Thank you very much. Kan du reparere den? Jeg tror han må på do. Ned I senga, og opp av senga. Doen snart ferdig nå, hvis det det han trenger. Nå går vi fortsette med grønn salat. Han må definitivt på do. Der tisset han på seg. Å, herregud, han stod rett foran noen. Å, stakar. Herregud, det så crazy town. Og nå klokka snart midnatt. Nå bare prøver å passe på litt grann. Håper at du klarer å spise deg selv. Nei. Tuller du? Gå og spis da. Spis. Fire, tre, to, en og midnatt. Skal se hva som rører seg I utstyrslista til folk her nå. Noe mat, det kan bare plutte være der. Jeg har litt lyst til å se hvordan forholdet mellom de to her Wow, spicy! Han har noe mat. Ja, har jeg lyst til å se forholdet til alle sammen her nå, noe som jeg da går gjennom? Jeg gjør det. Vi har ikke noe sånn superforhold de her sammen. Det jo litt romantikk mellom Elin og Karin. Det jo det til. Karin, ja. Det vel de som har best forhold sammen også. Jeg lurer litt på hvem som tok første initiativ I dag. Jeg har ikke fått meg I det hele tatt at de har flørtet sammen tidligere. Kjell også. Ok, det den der kattehår-tingen der både på damer og menn? Ja, de har ikke noe godt forhold til hverandre, noen av de her. Da går du og spiser maten din, vær så snill. Please. Vær så snill. Takk. Vi må være litt grann sosiale nå, så jeg tror vi kan gå og snakke med Per her. Bli kjent med. De nye karismaparetten til Kassi medvirker at hun kan fortelle bra vitser oftere og lære om andre simpelninger fortere. Flere varierte typer handlinger låses opp på høyere nivåer. Greit. Kan du diskutere interesser? Og så kan du spørre om dagen. Hva mer skal vi finne på? Diskutere interesser. Hva du ukomfortabel for? Dårlig ettersmak. Kan vi to spille litt grann sjakk, for da får du opp både sosial og moro. Spill med Per. Kom til nivå 2 I logikk. Nå kan Per samle planteprøver og analysere dem med et mikroskop. Han kan også diskutere logikk med andre simmer. Hun må på do nå, så vi kan gå hit. Gå på do. Der løp Karin I forveien av meg, tror jeg. Det gjorde hun, men det ser ut som at hun ferdig på do. Så da kan du få til å gå dit, hvis hun kan flytte seg. Og så kan du reparere den. Kom til nivå 2 I fingerferdighet. Nå kan Cassie utføre grunnleggende oppgraderinger på VVS-anlegg og lage møbler på høvelbenk. Hun kan også snakke om fingerferdigheter med andre simmer og kjøpe oppgraderingsdeler på datamaskinen. Så etterpå så tror jeg at vi nødt til å ta den vasken her, reparer. Og så leter vi etter deler etterpå. Nei! Åh, da tok hun den. Filleren. Kan jeg få tatt den her da? Hvorfor får jeg ikke tatt den? Sikkert på grunn av at hun pankeren, altså. Kan du spise frokost og fruktsalat? Filleren, altså. Jeg må huske å ta sånne ting med en gang. Jeg hadde like morsomt å se gale folk lage mat. Du står og...
piller seg I øra og rett ned I maten igjen etterpå. Så kan du spise den maten igjen. Så det flott. Du trenger egentlig litt moro. Det tror jeg kanskje at jeg kan få gjort med det her, så hvis du da kan gå og selge den til samler. Da har jeg ikke gjort noen ting på grunn av at hun spent nå. Men så var det de her humørgreiene da. Ok, gå og spill eller et eller annet sånt, og bare få opp humoren din litt. Det så morsomt å se det her I bakgrunnen. Skittende og trøtte og leie og da. Stakkars. Ok, jeg må få gjort ting her nå, sånn at ingen bare stikker av. Nei! Ok, bare start med et bittelite abstrakt, bare for å få gjort noe. Bare sånn at jeg får ga den tingen, vet du. Staffeliet! Bare malferdig den, og så bare la vi den ligge til vi da I det humøret vi trenger. Sånn at da ingen starter med et maleri I mellomtida, og så blir det bare styr. Ok, nå jeg inspirert. Så hvis jeg da, for eksempel da bare tar den på henne. Kan jeg? Nei, det kan jeg ikke. Ta den dit. Hvordan får jeg hun I et annet humør? Nå går jeg og reparerer den I første omgang. Det jo flørtete maleri, så det da ikke noe gjort. Eventuelt tenke trekk på sjakkbrettet. Det kunne jeg gjort. Og så da jeg bare flørte med noen av de som innlagt her, så får jeg jo til det. Man må bare snart sove og alt, så jeg tror kanskje at jeg gjør det først. Ok, på tide å stå på nå. Vi må få gjort litt grann her. Klokka nå 11:30 allerede. Det har jo skjedd litt av hvert mens hun har legget sovet her. Elin og Karin ble plutselig litt sånn smått uvenner, og det kom negativt på romantikken mellom dem. Så jeg vet ikke helt hva som skjedde der. De satt bare på rommet og... Ja, plutselig så bare kom det sånn negativ opp. Så ja, det jo sånn her å være gal. Altså humørsvingninger og ja, jeg vet ikke helt hvordan det å være gal, så jeg kan ikke uttale meg på det. Med den nye ferdigheten I matlaging kan Karin lage enkle, gode, klassiske måltider. Jo høyere ferdighetsnivå, desto flere oppskrifter låses opp. Greit. Og I dag glemte klokka, så jeg fikk ikke sett om noen har tatt noen ting, men jeg tror ingen har gjort det. Nå har Cassie en mulighet til å finne sjeldne deler og kan lage noen flere skulpturer. Kan du gå på do? Hva driver du med? Og så må vi ha moro, og så vi supersultne, så vi må få fiksa det her. Der den ferdig. Kan du bare lete etter deler med en eneste gang her, sånn at ingen tar den der fra deg? Thank you. Og så kan du ta et kjapt mot det, bare ta noe frokostblanding. Og så trenger vi noe moro, så vi kan da gå og sette på TV-en her. Zapp! One eternity later.
Nå begynner hun å stinke skikkelig, så da går vi og tar oss en dusj. One eternity later. Hun er så ubekvem, så jeg tror kanskje at vi bare skal prøve å rydde litt rundt her først. Hva det du har ansvar for? For mange oppgaver av å gjøre rent. Ja, men kan du gå og trene på det der da? Slutt å være anspent. 4 timer! Herregud! Bare meg! Langt gjør det om 3 timer. Litt av målet mitt i dag var jo egentlig at jeg skulle prøve å få ferdig det her ambisjonsgreiene. Kan du gå og sladre? Oi. Ja. Kan du gå hit? Greit. Kan du diskutere fargeteori? Nå blir du skikkelig sulten igjen. Du kan gå og se på skyene. Du må gå og spise mat og sånt. Du begynner å bli skikkelig sulten. Først så kan du gå på do. Så kan du ta et kjapt måltid. Bare ta en frokostblanding. Jeg orker ikke å lage noe sånn styr nå. Kan du spise mat, så? Frokostblanding. Der er vi inspirert. Endelig, herregud. Åh, nei! Kan du gå hit? Kan du lukke den? Takk. Og så bare tar vi den inn hit, og så tar vi pilleren. Hvorfor går ikke det her? Jeg har lyst til å la hun være oppe litt til, for jeg har lyst til at hun skal prøve å få døgnet litt. Så du kan gå og tenke ut trekk, da kanskje det funker. Ok, der er hun konsentrert. Så da går vi hit. Forhåpentligvis så holder hun seg konsentrert til hun kommer seg hit. Løp hit. Til deg. Tar vi da den dit. Og matematisk diagram. Jeg vet ikke om jeg må ta det samme, eller om jeg må ta 3 ulike. Hvis jeg kan få tatt det samme, så er det egentlig bare helt fint, for da kan jeg bare pjuff gjennom malerier nå. Hvis jeg ikke kan gjøre det, så ja, da må jeg prøve å få til de andre. Jeg vet at det er leken og flørtete, er det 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 er? Jeg håper at det går med 3 av samme. Det hadde vært så deilig hvis det hadde gjort det. Nå kan Cassie samle planteprøver og analysere dem med mikroskop. Nå kan også diskutere logikk med andre stemmer. Da kommer vi til nummer 2 i logikk. For jeg tror at når hun driver da med matematiske skjema nå, så jobber hun også da med logikken sin, i tillegg til da maleriet. Der er jeg trøtt. Skikkelig trøtt. Da tror jeg ikke at jeg uansett hadde fått peise gjennom med malerier her nå. Der gikk hva for først igjennom. Ja, hun er nødt til å få sove nå, stakkars. Så sånn ned i seng nå, fordi jeg tenkte at jeg skulle prøve å få snudd om døgnet henne, sånn at hun ikke da går og legger seg 5 om morgenen. Det burde egentlig gjort det med et eget liv også. Men uansett, da tror jeg at jeg vil takke for meg nå i dag, og så vil jeg takke for at du har sett på noen episode, og så kommer jeg til å fortsette da med ambisjonsbygging neste episode. Takk for meg, og ha en riktig fin helg videre. Ha det!